Tre venstre, og så ferist. 8, 7, 5, tidligvis 4, 3, 2, 1. Bungens! Jævlig glatt! Tre venstre, trang ferist over stort gupp, 160. Kort 4 høyre over krøn, 50. 2 høyre I veidelet åpner lang 30. Høyre I veidelet, altså. 4 høyre her, og så blir det en 2 rett her. 4 venstre halvlang 30. 4 høyre over krøn lang 60. Ja, hold høyre over krøn. 4 venstre lang, nyper 2, og åpner ekstra, ekstra lang, 80. Det var nyper 2. Nyper 2, og ekstra, ekstra lang. Seks høyre over krøn, 60. Tre høyre, 60. Over krøn 100, gupp over krøn 50. Å, damen! 5 høyre minus 50, krøn 80. Oi! 5 venstre, nyper over gupp, hold inn I 250 gupp. 5 venstre, ekstra lang, nyper 4. Seks høyre over krøn, ja, 60. Fem høyre over krøn, 150. Gupp, krøn, gupp, 120. Krøn, 150. Og så har du en varning, da kommer skikana med inngang venstre. Ja. Men den ikke nå. Ikke enda. Hva det her, da? Jeg husker ikke hva du sa. Fem høyre, fire høyre? Fem. Skjønner ikke det. Der skikana nedi. Ja. Beklager, jeg var litt foran deg. Det går bra. Det var litt mye hopp og sprinte. Jo, hei, og fire kvister deler seg, så kommer den etter liten her, hei! Å, hei, ja, men ja, nok en gang. Jeg har fortsatt ikke håndbrekk, da. Fire venstre, halvlang, 400. Her de I halva. Nå spretter det snart. Tre høyre, gupp, krøn, 30. Liten krøn, 60. Fire venstre, lang, nyper 3, 200. Denne nyper 3. Ja, det går bra. Jeg sliter! Usynlig gupp, kort 4, høyre 150. Åh! Oi! Krøn ned 30, 4, høyre 30. 4, høyre? Ja. Varning, varning, stort gupp til gupp over krøn 100. Gupp kort 6, høyre over stort, stor krøn. Åh, så gøy! 4, venstre. En nytt gupp. Holder fast. 4 venstre. 80. Varning. 50. Skikane inngang venstre. Skikane inngang venstre. Åh, det var det her der. Ja. Oi, oi, helvete. Dette går fint. Vi har ikke brytt igjen da. 4 høyre over krøn. Halvlang 80. Krøn 80. Krøn 60, usynlig gupp. Krøn. 4 venstre, ekstra lang over krøn. 150 og mål. Exos. Det var Volvoen sin exos. Flatt jern, for du har bare 5 rette mål.